Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei, og velkommen til denne digitale praten, som da Learn gjør I serien Women Learn Tech, men som da en spesialutgave for å feire 8. mars. Og den feirer vi ikke bare ved å si at det finnes mange flinke damer og vise flotte bilder av flotte damer. Men vi har lyst til å prate med flinke damer og høre hva det som var suksessfaktorer, altså hvorfor gikk det bra, og hva det som var de største overraskelsene på veien. Og med oss I dag, I denne samtalen, har vi Elin Hurvenes og Ellen Marie Bjerknes Nygaard. Hei begge to. Hei. Begge to ikke bare forbilder på vellykkede gründere og veldig gode ledere, men jeg tenker på dere også som arena-arkitekter for kvinner som vil noe I Norge. Ellen Marie, du var en av gründerne av Oda startet Gnist, og Elin, du har skapt et av de mest spennende profesjonelle fora for styremedlemmer generelt, og da med spesiell fokus på å hjelpe damene med å vises frem og syns og ta plass. Så kjempegøy å få lov til å prate med dere. Vi starter samtalen med å spørre først Elin og så Ellen Marie om å fortelle oss kort om hvem dere, og hva det dere kanskje mest stolt av det dere har gjort hittil? Ja, altså jeg driver det som vi nå kaller Professional Boards Forum, som en arena for kvinnelige styrekandidater med ambisjoner og erfaring til å ta styreposisjoner, hvor de kan møte og bli kjent med personer som påvirker styrenes sammensetning. Det jo ofte styreledere, særlig I utlandet. Og jeg startet dette I 2003 vel I Norge, under den verste debatten om kvoteringsloven. Og det har vært en helt fantastisk reise på snart 20 år. Og nå driver jeg dette I UK, I Nederland, I Schweiz og litt I Tyskland, når jeg klarer å få mobilisert nok interesserte tyske styreledere. Så det gjør jeg, og så de siste 4 årene så har jeg vært senior partner I et selskap som heter Chair Mentors, og som navnet sier, så har vi en stall på, det nærmer seg 90 mentorer. Alle tidligere konsernsjefer I store internasjonale selskaper, eller nå de styreledere I store internasjonale selskaper om. Blant våre norske, de jo da sitter over hele verden egentlig, men av de som norske, som I vår gruppe, så det blant annet Helge Lund og Harald Norvik og Birger Magnus og Eldar Sætre. Så det på det nivået, og vi har mange andre land også. Jeg har deltatt både på disse Professional Board Forum-samlingene og på styrelederen-samlinger, som mer uformelle møter 4-5 ganger I året. Og det som så spennende, Elin, at du samler folk av egentlig ekstremt høy kaliber og bringer inn nye ansikter og tilrettelegger for en veldig levende og ærlig diskusjon. Sånn at det ikke bare sånne glansbilder av alle vellykkede folk, men at man har reelle problemstillinger og dilemmaer som man snakker veldig sånn ærlig og åpent om. Jeg synes det har vært utrolig givende, og det å skape den tilgangen har vært kjempeviktig, blant annet for meg. Ja, jeg vet du var jo med her I Norge. Når det var nok så ferskt, og så har du vært med I styreledere nå I flere år. Altså, det med å koble styreledere med kvinnelige styrekandidater og skape en diskusjon, det har vært utrolig viktig for at det har gjort har lykkes. For hvis du bare skal presentere et verbalt CV,
For det første det utrolig kjedelig å høre på. Altså, jeg vil ikke høre på det. Så med det å ha en dialog og diskutere noe som, som man kan ha en mening om, eller om det finansielt, eller governance, eller strategic, altså bare det å kunne bringe til torgs ting du kan noe om, og, og noe du kan ha et synspunkt på, det tror jeg har vært veldig viktig for at dette har blitt en suksess. For, for når du lager en sånn møteplass, så må du også lage tilrettelegge slik at ikke det blir bare self-promotion og, og uvesentlig chit-chat og, og networking. For det, styrelederen vil jo gjerne finne ut hva det som rører seg inn i hodet på disse kandidatene. Hvordan vil det være å ha de i et styre? Og kvinnene synes faktisk at det lettere å vise seg frem hvis du kan diskutere noe konkret i stedet for å sitte og fortelle at ja, jeg har gjort det, og så har jeg gjort det, og så har jeg vært veldig flink på det. Jeg ikke så glad I å gjøre det, men put a task in front of women. Så blir det et, en helt annen greie, for det vi veldig gode på. Vi kommer tilbake til både tema problemløsning, det å ta plass og det å drive med reverse mentoring, eller toveis mentoring etter hvert. Ellen Marie, si litt grann om deg selv. Ja, tusen takk for at jeg fikk komme. Det føles jo det å sitte her med deg, Silvia, som har vært en stor rollemodell for meg gjennom mange år. Føles veldig, veldig, veldig bra og litt sånn rart å plutselig være der nå at man selv vet at man har blitt en erfaren leder og rollemodell. Jeg har en mastergrad I business, men jeg har jobbet 13 år med IT. Så jeg startet min karriere innen IT med software testing. Og har gått på en måte jobbet I de fleste ulike roller da, innen digital produktutvikling og innen konsulentbransjen. Så jobbet 10 år I internasjonale større konsulentmiljøer før jeg da for 3 år siden tok steget ut og var med på å starte Gnist. Da. Og Gnist er? Gnist er et konsulentselskap, et nisjekonsulentselskap som spesialiserer seg på teknologiledelse. Transformasjon og smidig coaching. Ja, jeg har lyst til å høre deg si 2 ord om Oda. Og så har jeg lyst til å skryte litt av deg også, Ellen Marie, for vi lager blant annet noe som heter Masterclass I Learn. Så Learn leverer disse kunnskapspakker og programmer for bedrifter, og de består av noen best case, best practice caser. Det består av noen eventer, kanskje et sånt webinar. Det består av noen workshops hvor vi digitalt eller fysisk eller hybrid diskuterer den nye læringen. Så det blended learning, flipped classroom og så videre. Men vi lager masterclass, og det et nytt format på et veldig sånt samtalebasert kurs som skal inspirere mer enn det skal lære folk. Og der har du sendt tips da, når jeg lette etter folk som kan faktisk både designmetodikk og DevOps, så har du sendt oss tips om en av dine kjempeflinke unge utviklere og ledere. Og det var veldig imponerende, rett og slett, det hun har formidlet I den samtalen, men også hva hun har fortalt om hvordan dere bygger organisasjonen. Så det veldig spennende å... Jeg refererer til deg jo da Marley Singaraja, som sikkert kommer da på LearnTech-plattformen og snakker om DevOps. Kjempeflink. Men du, fortell om Oda, og det har også vært en veldig spennende reise. Ja, det viktig å få historien helt korrekt. Jeg var da ikke en av de opprinnelige gründerne, men jeg var med over en 6-7 års periode, spesielt innenfor inspirasjonsdagen, da, I å bygge det til en av Nordens største mangfoldskonferanser. Hvor jeg var med på IODA-prisen, blant annet til deg, Silvia. Så det for meg var, ikke sant, det jo den historien vi ofte hører da, men jeg kom ut fra studiene og hadde på en måte ikke noe forhold til dette med kjønnsbalanse og mangfold, og hadde alltid følt meg inkludert og involvert og, som en av alle. Og så ser man jo I næringslivet, og kanskje spesielt da innen tech og IT, at det noen både strukturmessige ting, men også en mangel på kvinner da. Og når jeg opplevde det, så fant jeg Oda og ble med på det, og tok først et ansvar for markedsføring og den type ting, også før jeg da tok over inspirasjonsdagen, da, som vi flyttet fra en konferanse med 400 deltakere til en konferanse med 1500 deltakere, alt drevet på frivillig arbeid. Den går jo fortsatt årlig I Oslo konserthus. Og for meg var det en sånn, det var den der døråpneren til å skjønne hva nettverk betyr for deg.
För du jag tänkte jag vet att det är många, ikke sant, man snackar om, men nätverk för mig det har liksom det har betytt allt då och det är självklart både manliga och kvinnliga nätverk, men det att ha någon runt dig som du ser att jag vet hur vettigt jag hade varit där jag är idag och turt att ta de valgen, hvis inte det var för Oda och alla de människorna jag mötte genom det då. Och då går vi över till nästa tema och det är det att törre att ta de valgen. För det är mycket snack nu både om kvinnor som investerare och kvinnor som grundare och Elin, vi är nästan lite färdig med den diskussion om kvinnor som styrelsemedlemmar, föll jag. Det kunde vi kanske bara haft ett lite sån inskuddsättning för det var så många som sa detta är meningslöst och det kommer riktigt till att gå, det kommer till att gå över och det ene och det andra. Ja. Nu är det ingen som tänker något särskilt över det längre. Nej, nu är det ju etnisk diversity man har fokus på och det är ju också otroligt viktigt och jag blev helt matt när man börjar att snacka om att gender ska vara diversity. Alltså kvinnor är halvdelen av befolkningen. Get real. Alltså kvinnor ska vara med. Så sånn, det är inte något att lura på. Så jag tror också att den delen av diskussionen ja, den är vi egentligen färdiga med. Vi har sett att det funkar. Vi har sett att bedrifter går jo ikke konkurs hvis de får kvinner i styrer, og det går jo bra når de får kvinner i ledelsen. Og jeg ser jo et utrolig tilsig nå med kvinner i høyere stillinger overalt. Det tar tid å bygge opp en profil som kan passe i en konsernledelse, om det er mann eller kvinne. Men der har vært gjort et stort stykke arbeid i veldig mange selskaper, slik at de har en pipeline nå som er veldig imponerende. Och där sa du något som vi jag tror kan bygga vidare på. Det tar tid att bygga upp profiler. Mm. Det tar tid att checka alla de boxarna som du faktiskt måste checka för att bli en toppledare, för att bli ett styremedlem och så vidare. Och så är det några områden där vi har blivit efter vart erfarna och ganska flinke och det är en del bedrifter, kanske nästan majoriteten av bedrifter som viser sig att ha väldigt goda strukturerade HR-processer på detta här. Men så är det någon andra områden och det är grunderskap och investering där vi sliter med att bygga upp en balans där. Och det snackas om det jag ser fina plakater. Men jag må helt ärligt inrömma att jag är lite skuffet över för exempel hvor få damer som faktiskt ville investera i Learn där jag gick runt på investeringsrunde för ett halvt år sedan. Och jag kontaktet en tredjedel da, av de jag kontaktet var kvinnor med pengar. Och två tredjedelar var män med pengar, ikke sant? Och jag lurer på om det har något med risikoaversion, om det har något med mangel på rollmodeller, om det har mangel på tid bland allt det andra. Och det samma tänker jag lite runt grunderskap. Dere to är sjeldne exempel på kvinnor med vad ska jag säga relevant grunderskap. Alltså där tänker jag något som har med teknologi och ledelse att göra, hvis jag får lov till att vara så pass definierande då. Och jag har lyst att spørre dere, vad mangler och vad var det som gjorde att dere tog turt att ta chansen? Och att det är hållt ut, Elmarie. Ja, jag nu träffar du på något lite sån kärna av min historia. Och den är den måste nästan dela som den är för att man ska förstå kontexten då, för det tog 5 år för mig för jag tog steget i att starta Gnist. Jag har en del Det var för du ville. Ja, alltså jag blev spurt av en som heter Marius Mele som är medgrunder och styreledare i Gnist. Och som har byggt den typen nischekonsultsällskapet för genom då en årrekke om jag ville vara med och starta något med han. Ikke sant? Och han hade liksom sett lyset på det att bygga den typen sällskaper som vi gör och så hur gøy det var och hade också bakgrund från de större strukturerna då. Och han var overbevist om att detta var en modell som var bra för både kunder och samhälle och medarbetare och ville gärna göra det med mig då och jag sa nej gång på gång. Så det är ju väldigt väldigt intressant. Och så det som skedde var att jag det som faktiskt smudde på det då som är lite så ironiskt i sig själv är att jag blev gravid med tvillingar. Och hade en gutt från förr och tänkte hur ska jag få till livet mitt? Och den där ambitionen och driven jag haft runt att göra en forskel och jobba med teknologi och ledelse av människor och
ja, skape resultater. Den har varit ganska sån det har varit en intens drive där beständigt och den blev nästan bara förstärkt av att jag skönt att nu på något sätt nu får vi en stor familj, men jag nekter att liksom ge upp den drömmen då. Mm. Och då tänkte jag att kanske detta är möjligheten att vara med och skapa de arbetsplatserna som faktiskt gör att du både kan vara dritgod på faget ditt men också ha ett liv då och ramme runt som gör att du grejer att få ett balans. Så då sa jag ja till Marius, men det tog han 5 år och jag visste ju också han hade gjort det förr så jag hade den också den tryggheten där. Så jag ska inte säga här liksom att men nu har jag byggt kompetenserfarenheten och ser ju hur liksom det är så givande det är hur mycket alltså du själv får men hur mycket du kan ge till andra. Och nu, exakt nu känner jag mig på något på ett helt annat steg i förhåll till erfaring och nästa steg. Men du tränger ju att bygga den erfaringen och du tränger också förstå att jag husker jag var så nervös och kvalm och grua mig sånt att säga upp i min den jobben jag hade då att jag höll ju på att besvima på något det jag skulle göra. Så det kostade mig extremt då. Men och så skönt jag ju fort att så otroligt gøy och givande detta här är och ja, vilka möjligheter det öppnar då. Ja. Men det jag hör dig säga, Ellen Marie, är att för det första så kostar allt detta här och du har där 3 gutter, 1 + 2 och det är begränsat med både antal timmar i dygnet och energi i kroppen. Men det verkar som om du syns att det att prioritera dessa tingene som är där familj och barn och den jobben du gör är värt kostnaderna ved det. För jag tror att vi kan inte sticka under en stol att det må ha varit slitsomt också att få till bägge delar på en gång. Ja, men jag tror det är viktigt att veta lite om förutsättningarna för jag gick in i detta för jag visste att jag måste klara detta på ganska normala veckor. Sant? Vi hade 3 barn, en man som också jobbar. och så jag måste prioritera hårt och vara väldigt fokuserad. Men också när du styr din egen verksamhet och bygger upp något eget så är det ju du som bestämmer vad du ska bruka tiden på. Så om du tänker att du brukar 40-45 timmar i veckan på rent värdeskapande arbete så får du gjort vanvittigt mycket. Ja. Och så bestämde jag mig för att energin jag får från att göra det jag älskar att hålla på med, det gör att jag blir en bättre mamma för de 3 små gutarna. De var ju 10 månader tvillingarna och 3 år då. Men jag och det sa mannen min också att han så alltså jag kom hem med så mycket energi och glädje. Och var rett og slett en bättre person och ja och vara i hus med då, ikke sant? Fordi man också fick realisert sig själv då. Så gøy. Elin, du har också stått i det länge. Du har internationell bakgrund och du har inte gitt dig rätt och slett. Ja, det är det jag har lyst att få dig till att kommentera. Hvor finner dere en ting är den där styrken med att hålla ut dag och dag och dag, men det att hålla ut år och år och år. På ett eller annat tidspunkt så blir det blev i vart fall för mig då så blev det där skillnaden mellan jobb och liv på ett vis visket ut och jag känner också på denna energin som Ellen Marie beskriver. Alltså du kan hålla på nästan i det oändliga för det känns inte ut som jobb. Alltså jag måste säga att jag följer bägge jobben som jag har idag. Jag ser nästan på det som hobby. Alltså det är något som jag synes är så gøy att hålla på med. Det är så motiverande. Det är så spännande. Det ger energi. Upplever skräckligt mycket. Träffar alltså så många spännande människor hela tiden. Du måste bara hålla på med det som jag gör i vart fall så måste du ju lika att träffa människor och det må du måste uppleva att det är motiverande. Så du får det till. Och så är det ju gøy när du ser att du lyckas och du får goda tillbakemeldinger. Jag skulle allra första arrangemanget jag hade för kvinnor och styrelsedare i Norge. Efterpå så kom styrelsedaren och bort till mig så sa du att detta var jättebra och väldigt intressant och morsomt. När är det nästa? Och då stod jag där som en tulling för det hade jag inte tänkt på. Jag skulle bara stönta, skulle bara prove a point. Så det är nog med att när du ser att du lyckas och du ser att du får ting till och du får det till på din måte och det upplever att du också säger lite Ellen Marie att du har format det själv. Och du måste forma det på en måte som också passar till ditt liv. Jag var alene med barn. Hon var väl ja, hur gammal var hon när jag startade detta? 2003, ja, hon var 12 år eller något sånt nå. Så
Så når jeg begynte å reise mye internasjonalt, så var hun sånn tidlig tenåring, og da pleide jeg å si... Det var mye altså, hestekjøring, hvis jeg husker riktig. Mye hestekjøring, ja. Hun var også rytter på internasjonalt nivå, så i helgene så var jeg lastebilsjåfør og kjørte hest. Men jeg pleide også å si til henne, hvis jeg skulle reise, så sa jeg, mamma, jeg reiser i morgen tidlig, så kommer jeg hjem i morgen kveld. Og så da var det av sted med det første flyet som gikk til London 17:30 om morgenen, og så var det hjem, sånn at jeg landet til 11:00, eller var i hus 12:00. Fordi jeg ikke ville at hun skulle være alene, eller vite at hun, det er tenåringer, vet du, som vite at de har huset for seg selv, det er ikke bra. Så akkurat det der, synes jeg var kjempeslitsomt, men du kommer jo ikke hjem bare sliten, ikke sant? Du kommer hjem med spennende tilbakemelding og gode innspill, nye mennesker du har møtt, altså det bare gir energi. Jeg må spørre dere også om altså, ledelse oppi dette her. Det du sa, Elin, er at på et eller annet tidspunkt så viskes grensen ut mellom jobb og liv, og jobben blir hobby. Og så må du forme ditt privatliv, eller ha evne, vilje, mot da, kanskje til å definere det selv, sånn at det passer inn med denne hobbyen, ja. Som av og til er alt oppslukende, og av og til litt mer håndterbar. Men kan man kreve det av andre rundt seg? For der synes jeg det er veldig vanskelig. Jeg kan brenne bare for disse to ting i livet mitt, og det er liksom familie og jobb, og så alt annet får bare ligge brakt. Men jeg merker at det er kanskje ikke helt ifølge arbeidsmiljøloven å forvente det av folk rundt seg. Det er vanskelig å forvente det av folk som er ansatt hos deg. Altså har du medgründere, så tenker jeg at du forventer det samme av de som du er villig til å legge i potten selv. Hvis ikke, så tror jeg ikke det går. Men de som du har som ansatte, og de som jobber for deg, altså du kan selvfølgelig sette en tone, men jeg tror jo, ja, jeg har som vane at hvis jeg sender mailer til noen, om det er i Professional Boards Forum eller i CMI, i helgene, så har jeg sagt ifra på forhånd at dette er mitt valg. Hvis jeg jobber i helgene, så er det mitt valg. Jeg forventer ikke noe svar før du er tilbake på jobb på mandag. Men det har jeg sagt up front, fordi jeg ikke vil at... Altså, de kan gjøre som hvis de har lyst, så må de gjerne få lov, men det er ikke noe press. Det synes jeg er urimelig. Hvis det brenner eller det er en krise, så vil jeg ha en helt annen forventning. Men sånn i ja, day to day, så forventer ikke jeg at noen skal reise seg fra middagsbordet med familien sin for å svare på et spørsmål som jeg har. Det gjør jeg ikke. Men det du sier at ikke nødvendigvis alle som er med på en gründerreise er gründere, da, eller på måte, det er litt forskjell på forventningene. Ja. Og på, men motivasjon da, hvordan skaper man, altså det å få med folk på en gründerreise, altså du blir ikke vellykket hvis ikke du får med deg noen. Og det å få med folk på noe som er veldig risikabelt, liksom, si et par suksessfaktorer rundt det. Hvordan får dere det til? Kom igjen, Ellen. Ja, jeg tenker jo litt annerledes på det, da, for dette gnist, ikke sant, hele ideen bak det var jo at vi ønsket å skape et fremragende fagmiljø, men hvor det også var rom for å skape seg liksom, sin drømmearbeidsplass og det livet du ønsker da. Så vi har blant annet fjernet en del tradisjonelle konsulentkopier, for eksempel faktureringsgrad for de som kjenner til det. Vi har gjort en del ting da, som gjør at det er mulig å få til å både løse problemer hos kundene og skape fantastiske resultater og ha balanse i livet. Så hos oss er det på en måte ikke noe, altså jeg er ikke noe opptatt av timer, jeg er opptatt av hvilken verdi er det vi skaper. Og det merker jeg treffer veldig mange. Så de som blir med i Gnist, de er jo også opptatt av de tingene. Jeg har litt forskjellige ord på det, men smidig er en av liksom våre kompetanseområder, og smidig ledelse for oss, det handler om å sette medarbeiderne i fokus og legge til rette på kontinuerlig læring. Og for meg har dette vært, det har vært en kjempereise for meg som leder også, ikke sant? Hvor man tidligere på en måte tenkte at man var litt mer eksperten og skulle ha fasiten og folk så på deg og du skulle liksom vite hva du skulle gjøre. Nå handler det om helt andre ting. Det handler om samskapning, det handler om å være nysgjerrig, det handler om å finne ut av det sammen.
Så jeg bruker masse tid på å bli kjent med hver eneste person som kommer ombord. Vi har fra, liksom, fra rekrutteringsprosessen så har vi referansesamtaler hvor vi snakker med personer, referanser. Jeg har snakket med svigermor, jeg har snakket med kone og mann og samboer og venner. Og, ja, men vi lever av da, å jobbe med endringsledelse og transformasjon og vi må skjønne oss på mennesker og folk. Det bruker vi ekstremt mye tid på da, i Gnist. Både hos kundene våre, men også da på oss selv. Så fordi jeg kjenner, eller prøver i hvert fall da, å kjenne folk godt, så vet man også hva de trenger da, for å føle seg trygge og prestere godt og levere bra på en måte. Det var også veldig gode tips om hvordan motivere. Hva tenker du, Elin? Vi nærmer oss egentlig slutten på vår tildelte tid, så hvis vi prøver å tenke litt på, hvis dere skulle oppsummert, dere to flotte ledere og flotte mennesker og flotte grundere. Så liksom, hva tenker dere, hva de viktigste suksessfaktorene for dere? For når det gjelder de som jeg skal ha rundt meg, så er det veldig viktig at de selvgående. Og at de også motivert av å ha frihet og fleksibilitet, og av selvfølgelig å kunne se resultater. Så alle har veldig mye, eller høy, i CMI så har i hvert fall alle partnerne veldig høy grad av autonomy, og kan styre sin egen dag, og har et eget leveringsansvar. Så de må finne, de må ha en egen motor. Og så vel egentlig min rolle mer å prøve å lede med et godt eksempel på hvordan ting kan gjøres og resultater kan leveres. Også være klagemuren innimellom hvis det er ting som kommer opp som folk synes vanskelig. Men for meg så er det veldig viktig at folk selvgående, at de har en veldig sterk indre drive. At det de folkene jeg liker å ha rundt meg, og det også de som jeg har sett lykkes best. Hos oss i hvert fall. Så de kommer til bordet med ganske mye egen motivasjon, og da er en av mine oppgaver å sørge for at den blir opprettholdt, og i hvert fall ikke at vi gjør noe som knuser den motivasjonen. Ikke så tror jeg det som binder oss sammen, er det litt sånn spisse faglige fokuset, og den faglige tyngden, altså hvor alle brenner for det samme. Så selv om vi prøver å ha mye fokus på mangfold, i alle dimensjoner, men det vi brenner for rent faglig er til felles, så det binder oss sammen. Mm. Og det da sammen med denne kulturen for å bygge seg et godt liv og ta vare på hverandre og ha det gøy på veien, det er kanskje det som beskriver Gnist best da. Mm. Man må ha det gøy. Mm. Altså, livet er kort. Hvis ikke man skal ha det gøy på jobb, da synes jeg man kaster bort livet sitt. Så det alt for stor del av den i hvert fall. Ja. Ja. Mm. Veldig spennende. Siste spørsmål fra meg. Har dere gjort noe av dette her bedre eller annerledes fordi dere er damer? Ja. Vi er så opptatt av å snakke om på en måte hva menn er så gode på. Men jeg synes det skal være lov å tenke litt at og jeg vet at det er folk som er veldig imot alle biologisk betingede forskjeller og så videre, men det skal være lov å tenke at det er kanskje noen fordeler i å være nettopp meg. Hva er det hos dere? Jeg tror at åpenheten min rundt både livssituasjon og ønsker og tanker da, gjør at resten av gjengen også blir åpne. Vi jobber mye med dette med psykologisk trygghet. Det er faktisk et av måleparametrene i selskapet som vi nå har innført da, for å måle medarbeider til tilfredshet. Og den type ting er jo er nok ganske unike. Da. Jeg vet ikke helt hva om jeg har hatt noen... Altså, jeg tror ikke det har vært en ulempe å være kvinne. Jeg har ikke opplevd det som det. Det er klart at når jeg begynte å jobbe i UK og hadde møter med FTSE 100 styreledere, så fikk jeg veldig fort en veldig god dialog med dem. Og det tror jeg også for briter er veldig hyggelige mot nordmenn. Men jeg var ikke redd for dem. Jeg var ikke... jeg visste jo at de var mye flinkere enn meg, hadde gjort store ting, men jeg kunne ha en dialog med dem
som en likemann utan att jag var utan att jag fick de till att uppleva att jag var så väldigt äpplekäck för det var inte det men de var I alla fall villiga till att prata med mig och brukar ganska mycket tid och att engagera sig. Och så är jag nyfiken själv och jag tror att jag har mött en eneste ledare på högt nivå som inte innehar den egenskapen att de är nyfikna. Alltså folk vill snacka med dig, folk lurar på ja väl, okej, okay, vem är du? Vad kan jag lära dig de nästa 5 minuterna som jag inte visste från förr? Det ser jag är en drivkraft hos otroligt många toppledare. Och det har du det så känner de det igen när de träffar dig. Så det tror jag har hjulpet med och det har ju inte med att vara kvinna att göra. Det tror jag bara har med det är lika mycket personligheten. Ja. Ja. Och det som dere ikke snakker så mye om, men det som jeg vet veldig mye til stede hos begge to, det egentlig det der motet og utholdenheten. Og at det tror jeg, nødvendige faktorer for suksess. Tusen takk for en god prat om det å være en kvinnelig gründer på denne kvinnedagen. Tusen takk, Sylvia. Veldig hyggelig å treffe deg, Marie. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.